Borgertoget skulle starte klokka tre, og barnetoget var vi ferdig med. Så jeg tenkte jeg skulle få meg en time på øyet. Men først så tok jeg restavfall ut, tørka kjøkkenbenken med en klut, tok opp smuler fra gulvet og syns jeg var nøye. Men det var som å tenne på paraffin, ei bøtte med flybensin. Jeg hadde ikke hengt opp dressen min, og kluten var ikke vridd opp. Oppi sofaen lå en badeball, dattera vår var våt og kald. Jeg hadde ikke tatt ut matavfall, og skoa skulle ikke stå der. Tanta hennes fylte 70 år, hun plotta Bergan inn på GPS-en vår. For vi hadde ikke vært hos dama på lenge. Kom meg i bilen uten alt for mye stress, men nekta pent å bruke GPS. Vi kom jo til å kjenne oss igjen på terrenget. Men det var som å tenne på paraffin, ei bøtte med flybensin. Jeg hadde ikke tatt på dressen min, og skoa så ikke ut. Og under setet lå et bananskall, skulle tatt det venstre i Undrums dal, skulle tatt det høyre på Revetal. Vi ville komme for seint igjen. Hun var visst lei av å gjøre alt, hun kalte meg mamma da. Jeg hadde ikke tatt på dressen min.